Hei. Hei. Det Jan. Han skal ta ut 5000 kroner. Hva sa du? Herre Jan. Han skal ta ut 5000. Dette han. Hæ? Dette han. Hei, hei, hei. Ikke få panikk! Nei. Se her. Han har en dissel! Kast den ned bak sofaen! Nei, hun... Plombe! Han har en bombe! Hæ?